Hei og velkommen til en ny videovlogg. Jeg er på Nordic Screen, og det er onsdag når jeg filmer dette her. Ja. Når dere ser det, så er det jo fredag, men som dere vet så har jeg alltid en person jeg plager på kontoret. Ja, og det er meg. Ja. Hele tiden. Men nå blir du ikke plaget. Nei. Sånn delvis. Dette her er jo NOXO. Ja. Ja. Jeg ser ut som et lik nå. Du må ha søvn. Ja. Men sånn er det å drive med YouTube. Man får lite søvn. Jeg sto opp i dag tidlig, til du sendte meningen om å være på kontoret om 15 minutter. Jeg trenger deg, Kasper. Nei, men jeg har mine rutiner. Jeg skal stå opp. Jeg måtte laste opp en video, og så må jeg lage tømler, så må jeg gå tur med hunden. Det er mine rutiner. Ok. Så hva er planen din i dag, pappa? Få opp den videoen jeg redigerte i stad, og forhåpentligvis redigere 3 videoer til. Det blir gøy. Dette her er jo speilent for meg, så nå skal jeg prøve å sjekke om jeg klarer det riktig. Jeg tror den dingsen kommer der. Det er speilent, så da blir det... Det er et eller annet sør. Ja, et eller annet. En av de stedene her, så er det hans kanal. Du legger ut gaming. Clash Royale akkurat nå, siden jeg har fått så mange nye kort, og det er så spennende. Du skal jo hjelpe meg å rygge opp litt i studiet du vet på. Ja, det skal jeg. Så, nei, jeg får gå litt alene, så får du gjøre det dit, og så bare roper jeg på deg når jeg trenger. Yep. Enkelt og greit er det. Så... Vi skal ta og hente noe softboxer, så snart tilbake. Å nei, jeg rørte geléen din. Uff, for meg. Veldig viktig å ta vare på håret sitt. Ellers, hvordan går det? Etter fra sist gang vi var i sofaen, hvordan går det nå? Nå vil jeg ikke snakke med deg, du rørte håret mitt. Jeg skal ta og hente litt ting og tang til Trusetorsdag, fordi vi driver å rygge opp studio, og det er nærme til at man skal starte å filme, så det her blir gøy. Ja, se på Truls, se på deg. Han driver med TV-en. Trusetorsdag! Nei, det er forsånt den. Der, Trusetorsdag! Så, for dere som er nye i hvert fall, slik ser Trusetorsdag ut. Vi får se det hver eneste onsdag på kanalen din, hva som skjer på Trusetorsdag. De ser du nesten før deg hjemme hos meg. De ser den først på din kanal, for du legger ut Trusetorsdag på torsdag, jeg legger ut på fredag. Det er nydelige Ursa Mini 4K, denne kan skyte i 4K, men mesteparten av det vi filmer... Er ikke så sabla praktisk da. Nei, det er veldig store filer. Det er nettopp det. Det er ekstreme store filer. Også er jo ikke så ofte folk trenger 4K-materiale, så det er 1080 i 60 fps og ganske høy bitrate. Det klager vi ikke over. Kamera kjører! Trusetorsdag! Når jeg prøver å beatboxe, så går det... Så jeg beatboxer i en måte som gjør at det til slutt bare går tom for luft. Men velkommen til Trusetorsdag. Vi kjører intro. Hei og velkommen til en ny episode. Velkommen til en ny episode med Trusetorsdag. Det er torsdag, en dag igjen til fredag og helg. Det er bare å glede seg. Men i dag så er det da Trusetorsdag, og du vet hva som skjer. Vi gjør hva som har skjedd, hva som kommer til å skje, og selvfølgelig Voldejord er innom, pluss spør Truls. Så hva er det som har skjedd siste tiden? Jo, vi har vært på Pokémon Go-tur med DNT rundt Sognsvann. Videoer kommer straks. Jeg var i Sverige med kjæresten, og vi kjøpte oss en god del mat. Det filmet vi ikke da, så det blir ikke noe hverdagslig på det da, dessverre. Men det er alt og fint, det er Truls. Men hva er det som har skjedd på kanalen siste tiden som jeg burde se på, spør du? Jo, du... Jeg prøver å få ting til å matche på zonen. Henrik finner noen sabla store steiner, slash ligner på pokeballer, men muligens kan være litt mer perverst. Her i sør og koser oss med Lapras og Gyarados. Og litt Dragonite her og der. Kjøre en runde med reklame. Altså, det er greit å få en runde med det, fordi det er viktig. Altså, jeg skal på GigaCon, det vet dere, og Sandbox-bladet, det
er det kult å kjøpe, og hvis du har lyst til å støtte meg, og har lyst til å ha noe kult å lese på. Men, nå er vi her. Vi er her vi trenger å være. Vi er der vi akkurat trenger å være, og det er sikkert du også i ditt liv. Du er akkurat der du trenger å være, og jeg er der jeg trenger å være. Men vi er nå her sammen, der vi trenger å være, og vi kjører i gang. Spør Truls! Jeg vet ikke om jeg er en fiskekake. Kanskje du er det? Ja, nei. Jeg ville sagt kanskje, men du måtte gå fra ja til nei og en e imellom. Håper du tar tråken, eller må... Oh my god! Gandalf! Gandalf? I sesong 6 av Game of Thrones? Du har funnet din indre reke, Truls. Man vet man er en reke når man lukter fisk etter å ha vært i dusjen. Hva sa Martin? Det er ikke hva Martin sier. Det er bare... Vi bare liker den ikke, ok? Hvorfor må alle begynne å reklamere for blad, klær og så videre på videoene? Det er veldig irriterende! Kidnapper deg med bilen min. Bare kom du, Juttersen. Bare kom du. Kidnapp meg med bilen din som sikkert ikke engang kjører på noe mer enn sand. Ok? En bil klarer ikke å kjøre på sand. Ok? Du skjønner jo at den må klare å kjøre på diesel eller bensin, eller det de kaller drivstoff. Ok, Juttersen? Skjønner du, Juttersen? Hæ? Skjønner du, Juttersen? Hæ? Kom og ta meg, hæ? Da er dagen over, og Truse Torse er spilt inn. Jeg tenkte å avslutte episoden for i dag. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp som pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.